Ikke ned i stein. Kom deg hit. Kom deg hit. Opp, opp, opp. Jeg prøver å stange ned i stein for å få slukken. Ikke snakk om. Ikke snakk om. Kom deg hit. Der ja, der ja. Ja da! Sinnssykt! Helt sinnssykt. 15 minutter. Sena gjennom munnen, over skarpe tenner og gjennom gjella og alt. Ja da! Helt sykt. Helt sinnssykt. Skal vi ta en Monsen-style? Der. Ja, da har det blitt blåbær, liten blåbærkake. Midt i de finske skoger. Finsk blåbær, norsk kakemiks. Perfekt på tur. Tar kvarters tid. Pluss blåbærplukking. Og det smaker helt fortreffelig. Det står litt kaffe. Kanskje dårlig viser seg med. Kaffe. Kaffe med whisky. Se den her. Can't go wrong. Can't go wrong. Men nå er det bare to av det, altså. Så vi halv kake på hver, altså. Klarer vi det? Tommel opp. Love it. Love it, love it. Den er litt god. Jeg får veldig dårlig samvittighet, Erlend, når du har stilt opp med så mye kaker og snadder og middagsmat. Fisken har du skaffet. Røkt laks med einerøkt laks, kan man kalle det. Einerøkt laks, ja. Det var helt fantastisk. Nei, da har vi hatt en sjuk dag og et sjukt måltid. Hva var kuleste dagen? I dag er det sånn at jeg sliter med å velge. Ja. Det var egentlig bare høydepunkt på høydepunkt. Ja. Vi startet dagen egentlig med å tro at det skulle være ufattelig mye bæring. Og så har vi egentlig padlet stryk 2/3 eller mer, kanskje. 70% av tiden har vi padlet stryk. Ja. Vi startet 100 km i retningen. Ja, 100 km borte der. 100 km borte der. Det er starten. Fjellet lengst borte i horisonten. Der har vi sett på solnedgangen nå. Ja, Finnmarksvidda er jo rett bak åsen borte der. Ja, vi har padlet langs norske grenser nå. Et godt stykke, så vi kunne ha tatt en sveip innom Norge, så jeg ville det, men i morgen ser det ut som det blir nydelig padling. Ja. Helt suveren padling i morgen. Så kommer vi hit, og så drar du ned og tar noen kast, og så drar du i land en 1,6 kilos laks. Ja, det var litt sykt. Det var faktisk ganske sykt. Jeg sto og strevde jeg etter at du hadde gått og prøvd, og jeg skulle ha det samme, men det ble ingenting, altså. Det var litt av en fight. Det var til Jeg tror ikke det ble 18 minutter for å ta inn en 1,6 kilos laks før, men det var på 0,18 millimeter sen. Så det tok sin tid. Men det var det verdt. Ja, det var godt. Det var det verdt. Så det var andre kastet, altså, på den delen av elva, som med en, hva heter den slukken? Nei. Det er ikke auren? Nei. Ja. Og jeg hadde aldri i livet trodd at det var laks her. Altså, her er jo... Nei, det er så mange kilometer fra sjø. Den har svømt langt, altså. Den var på 1,6 kilo her. Tipper han begynte, når han var på usle 70 gram eller sånt. Ja. Så han kom han hit og var... Ja, det måtte ha tatt Er det trist å ødelegge reisen hans, da? Ja, det var sant. Men han var godt trent, da. Mat på bordet, ja, var speking. Ordentlig speking, det skal gå. Til det siste.
Og den plassen vi har funnet nå, det tror jeg det er turens råeste camp. Det er ikke noe mygg. Vi har utsikt i alle retninger her. Det er en rød måne som vi kanskje ikke ser nå. Svær rød fullmåne bak oss. Ingen vind, ingen mygg, ingen knott. Det er faktisk Sola gikk ned der. Sola kommer til å gå opp sånn cirka derish. Helt 360 graders full view. Her så er det helt sykt. turens beste så langt. Definitivt. Egentlig litt synd nå, for vi har jo 7 dager igjen av turen. Vi kan jo ikke toppe dette her. Nei, Jeg kan jo ikke toppes. den dagen er vanskelig. En padling av dagen, jeg vet ikke hvordan skal beskrive den. Det har vært helt innsides. Ja, det var gøy, altså. Det var Båtene altså- imponerer meg så vanvittig. Dag 7, Jens. Takk skal du ha. Dag 7. Starta dagen med noe helt vanvittige stryk. Så det var en ordentlig kickstart, altså. Og nå har vi kommet til litt flatere farvann, og nå det er så lett å få med på videoen, men det er en ørn som driver og sirkulerer over oss her. Så vi hadde en rein som sto på campen når vi la fra land i dag, og nå er det en ørn som driver og følger med på hva vi med tullingene i de oppblåsbare farkostene driver med. Det er veldig bra at det regner jo. Yes. Nå er vi på dag 7. Og shit. Det har blitt noen dager på farten da. Utenfor Ja, det var det, ass. allfarvei. Absolutt. Så er det jo sånn at det er litt sånn følelsesmessige øyeblikk. Det egner seg, det blir jo god TV. Ja. Så vi må kanskje vi mangler litt sånne litt sånn emotional, litt sånn følelsesmessige, ja, litt sånn klipp i den eminente filmen da, som kom til syvende og sist. Ja, det er spent. Så jeg var litt usikker på hvordan jeg skulle overbringe den beskjeden her. Men jeg tenkte i hvert fall det var best å fange opp film. Og for å gjøre Hva faen skjer nå? Er du faren min? For å gjøre lang story short, så bæsj er jo en tegn på sivilisasjon. Så? Bæsj er jo en tegn på sivilisasjon. Ja, det er mye riktig. menneskebæsj. Og her har vi havnet et plass med mye menneskebæsj. Dette er og- et shithole. Det er Men det er 4G her, vet du. Kødder du? Det er 4G. Er det 4G her? Ja, ja, ja. Nei. Vi rømmer jo for dette her, vi. Ja. Så her er jo krise. Ja, hva gjør han? Er det call home? Nei, da er det call home. Da er det... Jeg vet ikke, Søren, skal vi snu? Jeg setter retning mot fjellet, altså. Ja. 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 Camp fra dag... Hvilken dag er vi på nå, Jens? 8? 8! Fra dag 7 til 8. Campen, fin camp. Det ble ikke så verst. Det så ganske kjipt ut en periode, da. Ja. Men det er mye human poo her. Det vi kaller det, eller plassen er for the shithole. Det er shithole. Det er shithole, men ok. Ingen som har sklidd inn av bæsj, så det er for så vidt godt greit, ja, altså. Ennå. Not yet.
Er den så kald, eller? Jeg begynner å hjelpe nå, altså. Hvorfor er den så jækla kald, da? Båten min var full av vann. Full av vann? Sykkelputa mi tror jeg har et lite hull i seg eller noe sånt. Den vil ikke holde lufta. Og da ligger rumpa mi nede i alt vann som skruter i båten. Det er problemet med pota. Problemet med puta. Ikke bra. Så jeg er veldig våt og veldig kald. Da er det Men nå er det tidenes bål her. Det gjør susen. Susan Boyle. Så er det lørdag. Det er lørdag, vet du. Jeg har spart litt godteri til Helt og Kindle. Å, det blir så bra, det. Helt og Kindle, altså. Det har vært en høydere en turen her. Ikke at vi har brukt mye tid til dette, men... Nei, men det jeg har sett frem til det, da. Det er når du er ute og padler, og det bøtter ned, og du er kald og sånn, så... Vite at etter hvert så er det... Kindle Inn time. i et tørt telt. Spise mat. Ned varm pose. Ja, det er uvurderlig. I dag fikk vi masse motvind, som vi har vært heldige og ikke hatt så mye av før. Men vi gjorde lengste etappa i dag, da. 25 kilometer. Cirka 25, tenker jeg. Det var helt rått. Og det, Uten for mye effort, bortsett fra litt motvind. så det har vært helt knall. Startet da med sikkert 3 kilometer, det er ikke stryk, men ja, jo, litt. det er stryk. Litt, det er stryk. Det var heftig med stryk i en periode. Men da gikk kilometer lett og høydemeter lett. Vi hadde gjort noen høydemeter i dag også. Vi har gjort mange Det har vært gode høydemeter. Så marken vi når nok marken av målet vårt før tiden. Ja. Det er regnet på 13 dager. Jeg tror kanskje vi kan gjøre det 3 dager før. Det ligger veldig an på det nå. Det ser ut som man takler det. Fullstendig kaos. Bare å få sammen tinga og komme seg av gårde. Men det ser lovende ut da. Jeg tror det blir deilig padlevær i dag. Deilig padlevær, det er litt, ser ut som en litt sånn, litt fart i elva der vi starter. Erlend er i gang. Erlend er nede og sjekker forholdene. Det er ganske bra stryk her, så jeg er litt usikker på om vi skal kjøre på, eller om vi må bære rundt her. Det går fort inn i fjellveggen der, og den er litt skummel å bli dratt inn i der. Så det kan fort bli en bæring her, altså. Erlend sier vinker meg på. Kan jeg stole på Erlend i en sådan stund? Er det padlebart, dette her? Jepp, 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 jepp! All right, man.
Go, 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 go! Ja, det var et adrenalinkick av en annen verden, den starten på den her, altså. Vi tok en recon-runde på det stryket dere ser bak meg her. Så en liten høyresving som går opp mot fjellet. Så greit ut det, men Elva hadde litt andre planer enn vi hadde, altså, så vi fikk ikke kjørt den ruta vi skulle, men det gikk faktisk bra. Tyngre med bæring enn med padling, men angrer vi på at vi vært forbi det her. Hadde vi padlet den her, så hadde det gått gærent. Veldig gærent. Tungt, eller? Tungt? Ja. Ja, du kjenner det, men det er mest at båten henger seg fast i alt mulig. Du må drive og gå så jævla krumbøyd overalt. Nei, jeg tenkte jo vi må ha på film at vi gjør noen gode vurderinger innimellom også. Ja, Vi kunne jo endt opp med å padle den saken der. det kunne blitt bløtt. Væskefall. Ja.